Rolig, Thomas, det er meg. Åh, John, jeg kunne ha drept deg. Ikke så lenge du sikter sånn. Hold øynene åpne når du skyter. Du ser dobbelt så godt. Smith! Der er du! Vi lette overalt etter deg, vi! Smith! Hvor har du vært? Jeg har utforsket området, sør. Excellent! Da vet du hvor indianerne er. Det trenger vi å vite før slaget. Hvilket slag? Vi eliminerer disse hedningene en gang for alle. Nei, det kan du ikke! Åh, ikke det? Altså, vi behøver ikke slåss med dem. John, hva er det du tenker på? Jeg har møtt en av dem. Hva sa du? En villen? De er ikke ville. De kan hjelpe oss. De kjenner landet. De kan ta seg fram på elvene. Og se, de har mat. Hva er det? Det er bedre enn beskjøyter og velling i hvert fall. Jeg liker velling. De vil ikke gi oss mat, tomskaller. De vil drepe oss. Alle sammen. De har gullet vårt og vil gjøre alt for å beholde det. Men det finnes ikke gull. Ikke gull? Det er vel den lille indianervennen din som sier det? Ja. Løgn! Løgn! Alt sammen! Morderiske tyver! De hører ikke hjemme i et sivilisert samfunn! Men dette er deres land! Det er mitt land! Jeg lager lovene her! Og jeg sier, vær den som så mye som ser på en indianer uten å drepe ham på stedet, blir bedømt for forræderi og hengt!